Dere kommer jo aldri til å forstå. Altså, vi på en øy. Det verdens tryggeste sted. Det bare slapp av, ok? Du trenger ikke å bekymre deg. Hun ringte. Ingen av dem var i byen da det smalt. Så bra. Dette var ikke kinoputter. Hva var det? Hva det som skjer? Hva det? Hvis de slapp av, det går bra. Hva skjer? Nei. Dette her ikke gøy. Kan vi bare slutte nå? Hva det som skjer? Kom dere ved! Slipp av! Kom inn. Don't.